Vi må oppleve blåtimen og nordlyset og stjernehimmelen. Og vi må passe på at vi bruker det kunstige lyset sånn at vi gjør det på en god måte som tilfører byen en god atmosfære, hyggelige områder. Vi trenger kanskje mindre og ikke så å blåse ut med sånn veldig mye. Så her på Vervet så har vi prøvd og så har vi jobbet med identiteten, få fram det som er spesielt og historisk, sånn som slippvognen som vi ser her. Det blir veldig viktig identitetsmarkør for Vervet, fordi det tar vare på det, den gode gamle historien. Du er skikkelig god. Her på lag med deg.